Anbefalt aldersgrense på denne videoen er 6 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Switzerhof. Yes, da er vi i gang igjen. Ny uke her, nye påfunn og ny framgang, ikke minst. Da, i dag skal vi gjøre noe som vi egentlig har ventet litt på. Vi skal begynne å høste inn i forbehold til at vi skal begynne å fôre opp grisen vår. Og det jeg har sett på i dag, hvis vi går inn på mappet vår, og så går vi og ser jorde nummer 8 og jorde nummer 18, de to har mais. Mais er jo det vi vil ha inn. Jorde nummer 8, det er i hvert fall ready to harvest, men hvis vi ser på fargekomboen her, så er denne mer ready to harvest. Det vil ikke bli like mye som på 8, men det vil bli. Så jeg tror vi tar oss og spiller det litt safe i dag, så starter vi på jorde nummer 8. Så det vi skal gjøre da, og i hvert fall ikke dra tida ut i dag, det er i hvert fall at vi skal komme oss bort til lastebilen, vi skal ta med oss den skultreskeren vår utenfor gjerdet, så skal vi lempe en tå der, og så skal vi få sett på klippebordet på den. Fordi at vi erfarte jo dette her, at NE fortalte at jeg hadde erfart, at jeg kommer ikke inn grinda leet mitt med det klippebordet på. Så da må vi bare ty til ekstraordinære løsninger, og det er å koble en tå, kjøre en tå, og så ta den opp på etterpå når vi har gjort det. Så bare vi kommer trygt igjennom her nå, uten at jeg henger meg fast. Så hvis at jeg for eksempel stopper her, og så tar vi en tå. Slik. Så skal jeg bare få kjørt lastebilen frem, så vi ikke krasjer i den. Der. Skal vi se her. Beklager. Det er jeg og den telefonlyden min. Vi er ikke så veldig gode venner om dagen. Jeg glemmer å slå til den lyden. Så beklager til dikkene som hørte det. Jeg regner med at det var ikke slik overhøyt, så det var vel ikke så mange som hørte det, men jeg hørte det. Vi må vel kanskje forlenge den der hengeren der i dag da. Ellers så får vi ikke med oss det klippebordet, det er jeg nesten sikker på. Vi skal teste, fordi at jeg synes det er mye bedre så lenge vi kan forbeholde oss en kort henger, for da står liksom denne her skutreskeren på en måte litt sperret. Han står fast da, kontra det at han har egentlig fritt spillerom ellers. Så vi skal se når vi får klatre opp da, om det blir bra nok eller ei. Det var full brems. Plate. Skal vi se her da. Hvis vi får sentrert denne maskinen her nå. Vart dette senteret? Ja, bra nok. Da kan vi se om vi får med oss, eller om vi må ta ut og tekte på hengeren for lenge, og så sette han på at. Skal vi se her. Cirka der. Det gikk. Nå sitter den der maskinen fast, som dere kan se, hvis vi zoomer litt innpå. Nå kan jeg bremse uten at den maskinen kommer dundrene, og hun vil heller ikke skli tå for meg, men vi tar utenfor cabview. Så det vi skal nå, vi skal ned her, så skal vi bort gjennom der, og så skal vi ta første til høyre, og så skal vi kruse opp gjennom der. Da er det greit. Da skal vi prøve å komme oss og går det ut av å lage noe stort nummer utover oss selv. Prøver vi i hvert fall. Der går jo bra da. Og så har vi jo en forferdelig sterk lastebil. Denne Scaniaen, den er rå altså. Og det jeg tenkte i dag, det er at i stedet for å måtte drive og kjøre at og frem med traktor og henger, så kjøper vi inn en henger som vi kan huke bak på Scaniaen. Og så kjører vi henger med den i dag. Der var det en betongbil som ville fremst. Den personbilen der, den får bare vente, ass. Største først. Den der dumme gatelykta, den var ikke helt bra. Som de kan så, nå er jeg glad for at ikke jeg hadde forlenget den hengeren. For hadde jeg forlenget den hengeren nå, så hadde den... den skurtreskeren hadde fått seg en flygetur. Lurt, sier jeg da.
første var ikke ta noen overstadig beslutninger i kjøringen vi gjør i dag. Men jeg skal ikke drive alt for lang kjøring onscreen i dag, men mye vi skal gjøre, så jeg skal heller ta og kjøre bort offscreen. Sånn, da har vi fått koblet den til. Jeg setter den på en avløser i starten, ettersom at vi skal forordne oss med en henger. Så det bringer meg tilbake til at jeg har litt lyst til å ha litt fin henger denne gangen her. Så jeg driver og vurderer den her. Denne her kan jo ta med seg alt. Dette her er en transport og harvest. Kan ta med seg alt. Så jeg lurer på om jeg skal gå for den, for at den skal være litt kledelig i forbehold til lastebilen. Vi får ikke løp til å endre farger på den. Hvor dette er for noe? Er det toppen på den, ja? Ja, ja. Kjøpt. Sånn. Dette her blir vel litt mer slik, hva skal jeg si, all right i forbehold til lastebilen. Så da skal jeg bare ta og komme meg ned på butikken og hente, og så se oss med der om et sekund. Der. Da har vi fått Børestad hentet hengeren, og jeg vil da tørre på oss til å si at den var ganske kledelig til lastebilen nede. Jeg har sett det komme en mod til, men den har jeg ikke fått lastet ned og sjekket ut enda, og det er faktisk en god gammeldags tippbil. Jeg så på det i sted at vi kan faktisk kjøre, hvis vi kjører inn her, og passer selvsagt på at vi ikke hekter oss, noe som vi gjorde. Det er fælt, vet du, sitter og sier, passer på at vi ikke henger oss fast, og så er det det jeg gjør. Kløene, vet du. Men da er det gøy med å kjøre en Scania. Han er sterk og dreggutslausatt før vi får sagt bløttkake. Neida. Det var jeg som ikke satt og førte meg i spilen min. Jeg må bli flinkere til akkurat den biten. Men jeg så på da at det var et problem borte her. Den der skurtseskeren vår er blokkert på et objekt sin. Hva slags objekt det er som er ute der da? Det er jo ingenting der. Skal se da at vi må kjøre etter jordet her selv. Skal ikke forundre meg. Men vi skal i hvert fall ta og parkere Scanian her. Sånn. Der skal den få stå og kose seg. Så skal vi komme oss bort i skurtreskeren, og så skal vi finne ut hva i stas problem. Det er jo ingenting som sperrer denne her. Er ikke dette typisk? Det var faktisk et objekt der. Hvor i alle land og rike var det for noe? Det har jeg faktisk lagt merke til når jeg tenker over meg. Det er et par plasser her på mappet som er å finne ut at det er noen usynlige objekter. Altså usynlige objekter, det er det at jeg må løfte og senke klippebordet for at maskinen skal kunne klare å komme seg fremover. Og jeg fant meg ut på en plass, tror jeg, at å pløye opp, gjerne pløye opp at som nytt gjorde, det pleier å fungere. Så det kan kanskje hende at det jordet her må pløyes opp, altså make a field da. Nede i enden der, og så kan den bare sette over på en avløser, og så kan den bare få lov å pløye via selv. Men det blir det i hvert fall mais her. Det var faktisk ganske bra på, utrolig nok, med min flaks. For det pleier som regel ikke være så bra. Jeg vet at det ikke er access to this land. Det er så kort ifra vegen, og innmått, det tar jo Platt-Amerika noen for. Så det hender jeg får opp den der feilgreia. You had don't have access to this land, og så kjører du en halv centi fram i skjermen din, og så har du plutselig access to land, eller? De kan tenke sikkert, hvorfor har du kvartel til klippebordet utenfor? Jo, jeg klippte skakt, så kanskje for å klare å dra det i land, for å få det beint, så tenkte jeg at jeg kjører her. Jeg er ikke like flink på å kjøre rett som avløseren, dessverre. Nå er det bare snart fullt der. Der ja. Da er det bare å rygge bak. Og ut med den. Sånn. Skal vi hente Scanian med en gang. Den må vi bli vrius innått med den da, fordi jeg tror den henger enn det der... Augrøret, så det heter. Det er ikke helt stabilt. Det er ikke så langt på den. Så egentlig så kunne jeg godt tenkt meg å bytte ut den
bytte ut den skurtreskeren med en annen. Men det er dette der, den faktoren med de penger da. Pengaten har vi jo ikke så mye tål, fordi at det er pengaten som er nå, det er bare står her midlertidig til jeg er ferdig med den ombygningen jeg driver med. De skal ikke være der for evig, så slik at de kan være fullstendig klar over det. Så de pengene der er det du kan kalle for egentlig lontepengen. Så der ja, jeg måtte faktisk klemme meg inn på skurtreskeren. Jeg så at jeg bytta på en lastebil. Det går bra. Jeg skal la dette her gå sin gang. Der, da var vi i gang igjen. Så da bare rusla vi på. Gjør oss ferdige her. I går, på naboserien, så var det noe rart med videofiler. På en eller annen merkelig grunn, så når den var lastet opp på YouTube, så var ikke det en 1080-fil lenger. Altså, oi. Den er bare klemmer feil på den knappen jeg skal gjøre om på etterpå. Så den hadde utrolig dårlig kvalitet. Noe som bekymret meg. Jeg har prøvd å finne ut hva som kunne være problemet. Jeg bare la merke til en ting i går når jeg lastet den filen opp på YouTube. Så YouTube hostet og harket noe voldsomt i går. Så jeg tror kanskje problemet kan ha løgget hos YouTube. Nå skal jeg ikke si at det er det, fordi at jeg har ikke noe håndfast bevis på det. Men, vi får se hvor det er i dag. Er filen her 1080, så jippie. Er den filen her ikke 1080, så du kan ikke få sett den i HD i dag eller annet. Så driver jeg og jobber og finner ut hva som er problemet. Så ja, beklager for den hendelsen der. Men det fikk jeg dessverre ikke gjort om noe på verdenstingen på. Jeg må bare trømme frem, fordi at det jeg har gjort når jeg har fått inn et nytt redigeringsprogram, større, bedre utgave til det jeg hadde, før å kunne øke videokvaliteten og sjåreglede uttrykkene. Og så første videoen jeg lastet opp med det, så 370 en 470p en og slik. Alright, og trin. Så jeg skal prøve meg frem, og så skal jeg finne ut over det. Og får jeg det til, så er det ingenting som er bedre enn det. Så jeg håper i hvert fall at denne filmen her da, er 1080, altså full HD. Det regner jeg nok med at den er. Så, jeg skal ikke sitte her og bruke denne episoden som en fortellingsepisode. Jeg skal ta og fortsette. Vi skal ha høstet en dag 2 med mais. Vi burde vel ha prøvd. Kanskje å ha høstet en solsikke i dag også. Så det er litt å gjøre. Så jeg skal fortsette, og vi skal se oss om 1 sekund. Da har jeg sett i gang noen flere oppgaver her i dag, så mens den skurtreskeren vår driver på der, og høster og er faktisk snart ferdig, det er ikke mye den har hatt, så driver jeg på her, kjører med subsoileren, så jeg får pløyd og herva dette her med en gang. Vi har ikke tid til å sitte på gjerdet og dingle med føttaten og vente på bedre tider, fordi at vi skal faktisk... Vi skal faktisk gjøre oss selvproduktive nå. Og da må jeg ha opp at sådningen min så fort jeg bør hente den. Så det jeg må gjøre nå, jeg må delegere de forskjellige jorduten til de forskjellige oppgaveuten. Skal vi se hva jeg driver med? ja, delegere de forskjellige jorduten til de forskjellige tingene da. Så jeg må så opp at mais, jeg må så opp at solsikke, jeg må så opp at ditt, jeg må så opp at datt. Slik at vi er i gang da. Så dette her tror jeg faktisk blir en bra endring nå. Jeg tror da at de har kanskje snudd i rett retning og fått rett vind under vingenten nå til å kunne fly gjennom denne serien. Jeg har i hvert fall store forhåpninger og ser frem at dette her blir relativt innenfor og meget bra. Og det håper jeg at de kan gjøre da. Så skal vi se borti her, hva er det han driver med? Ja, han driver med prosjektsnuing. Så da vet ikke han det. Jeg tenkte jeg bare ville svinge innom, bare for å vise frem at jeg driver på, og gjøre flere ting, så får de ikke ført meg gjennom hvor enkel oppgave. Vi gjør det fremover på disse dagene, når det blir mye å gjøre, sånn som det er nå i dag. Da blir det timelapse-videoer. Så dere tar med det derifra ut, på den måten, tror jeg. Jeg tror vi bare gjør det slik, og så kan jeg ta den siste ytringen etterpå. Kvartetånden da? Åja, nå der ja.
Men jeg skal fortsette, og så ser vi oss med tilbake satt her om ett sekund. Sånn, da er vi ferdig baki der, så da er det bare å dundre videre. Vi skal over vegen, vi skal på jord nummer 18. Det er borti der. Nei, det blir det som blir rett fram. Beklager, det er borti der, sier jeg. For et jøker. Men dette jordet her er til dels ganske så veldig mye større, så den var vel kanskje å sikte litt høyt med at vi skal kunne klare oss å få inn solstikket i dag med når vi har kun ei maskin. Hadde vi hatt to som hadde vært med og kunne jobbe, så hadde det ikke vært noe problem. Da hadde vi bare kunne møkka på uten stress, men når vi har bereis, så tror jeg dette her vil by seg på problemer. Men jeg skal da gjøre mitt beste forsøk i dag, og se om jeg klarer å få det til. Men vi må huske på det med dagslys og alt dette her med, da. Vi kan jo liksom ikke bare vandre gjennom og bruke natta og hele greia. Det er liksom deg... Det blir vel at den veka her blir innsamling til mat videre. Så det blir den store innhøstningsveka. Så da vet jeg ikke om det at veka her på Switzerlandhof vil bestå på innhøstning i forbehold til at grisen skal inn helst om lørdagen. At de er ferdige med det meste også, og at vi kan ta inn grisen på slike kår, at resterende til det vi eventuelt ikke har så veldig mye til, kommer fortløpende slik at grisen vår ikke skulker. Blir det problemet utover det, så må vi begynne i å kjøpe inn mjøl, i pallvis, og så fore deg med deg inn til hjørnet. Det er jo en løsning da, det er rett og slett for at vi har dyra liksom. Det er jo det jeg vil gå ut for, jeg vil at vi skal få inn dyra, slik at vi er produktive dyrefolk. Det er bra. Men det går langsomt dette, og skutfesking har aldri vært noe sjåerinnhold etter min mening. Jeg sier bare det jeg synes er morsomt å se på selv, jeg legger videoen opp ut etter det. Jeg synes ikke skutfesking er noe morsomt. Så jeg må jo bare tilrettelegge med at det er jo det jeg driver med om dagen, så noe på tålet må det bli. Men jeg skal prøve også å dele det opp så det ikke blir slike lange drag med at nå konstant sitter og ser på at jeg driver og kjører den av gule klossen natt og frem mat og da. Så det. Nei, men da bare simmer det slik at vi ser oss tilbake og satt her om ett sekund. Da var lass nummer 1 fylt på den siden her. Ikke lass nummer 1 generelt, men på det jordet her da. Som vi skal ta oss og reise opp med nå etterpå, så skal vi sjekke ut hvordan det står til oppe med han avløseren som driver og pløyer. En pløyer og pløyer, kjører subsoiler. Skal vi se her. Må bare vri meg til her. Det er litt vanskelig å tømme denne der maskinen der altså. Det er misliker at det der røret er så stutt, som jeg må drive og vrenge oss innom. Så må jeg passe på at jeg parker det slik at ikke den der får problem også da, vet du. Så jeg må liksom drive meg til på en spesiell måte. Skal vi se her. Litt mer slik. Nei, men i alle land. Nå skal vi bare dumme meg ut nå. Det er på grunn til at dette her er online. Nei, on-screen, det vet du. Nei, men i alle land og rike. Nå dummer jeg meg bare ut. Dette var trist å se på. Der. At det går an. Sliter så mye bare for å rygge innåt den der røret der. Ja, som jeg sa. Dette var med vilje det i dag, vet du. Flate. Men, slik er det da bare. Nå er det bakre kammeret faktisk snart fullt. Så da må vi over på det fremste kammeret. Det byr oss på litt mer problemat når vi skal kjøre innåt. Så jeg må bare neste tømmingatten til skutreskeren. Det blir nok taket offscreen, altså. Men jeg skal vente på dette, og så skal jeg komme meg opp til avløseren. Så da ser vi oss med om ett sekund. Her driver avløseren på, en, det er faktisk ei ho, tror jeg. Det er det. Det er ei ho som er ute og kjører massin vår. Gjort en formidabel god jobb, ser jeg.
Eneste vi må gjøre er alle ytterkantene etterpå må gå oss over, etter meg selv og etter hendene. Fordi at det var noe som skjedde nede der, så jeg vet ikke hvor som der og hvor som venter meg, så derfor så kjørte jeg det der safest da. Så tek med denne der problemstillingen helt til slutt, for hvis det blir store problem, så ja, da må vi bare... Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal, eventuelt skal gjøre det, men da tror jeg da at jeg faktisk må gjøre om litt på jorden nedi der, med landscaping, og det er noe jeg i hvert fall ikke tek on screen. Så har jeg fått inn en del ønsker på Snapchat. Snapchat er blitt den portalen de kan like å prate med meg på. Det er i hvert fall fordi at de kan få svar fortløpende. De kan så jo at jeg har tak i en høner. Jeg maksa jo ut den høneinnhegningen. Folk har lyst til å se mer høner. De kan ha lyst til at jeg skal prøve å få inn så mange høner som jeg har muligheten til. Det er da greit. Jeg kan gjøre det. Så i løpet av neste veko, når vi er ferdig med alt dette her som har med grisen å gjøre, og vi egentlig kan begynne å bare kjøre avløsere på traktoret og sitte og så opp alle stand, så kan jeg godt prøve meg frem på litt mer høneinnhegninger. Litt usikker på hvor jeg skal ha det hen, og hvordan jeg skal gjøre det, men vi kan i hvert fall prøve å starte med en ekstra innhegning da. For hvis vi startet med en innhegning til, så har vi så godt som 200 høner. Og 200 høner er jo egentlig ikke så mye med tanke på hvor han vet hvor disse største som driver med kylling har. Men for oss her i spillet så er det ganske mye da, rett og slett. Så jeg kan prøve. Rett og slett så kan jeg gå inn for det. Og se om jeg får til en skikkelig bra start med høner. Og at vi kan oppnå en ganske stor effektivitet og pengesum inn til å drive med høner da. Det er liksom det jeg kunne ha godt tenkt meg. Det hadde vært veldig moro. Så det. Nei, men jeg skal fortsette. Mør så vast. Sånn. Da er vi endelig over på prosjektet rydding her da. Etter litt diverse feilpløying og styr. Så dette her blir bra. Jeg har taket den verste biten bak huset her. Den andre der har jeg tatt nå. Så nå er det at den har verste stripa opp her. Og så skal vi ta opp igjen der. Når vi har gjort det, så skal vi ta med oss massen videre, fordi at den skal få lov til å begynne å skuffe på neste jorde. Den skal ikke ha noe pause den i dag. Han blir brukt, og han blir brukt hardt, og akkurat det traktoren blir under slike arbeidstider som vi gjør nå da. Så som de kan se, klokka er ikke med oss i dag. Vi nærmer oss nå helt i has a full grain tank, ok, den må ha hjulpet. Men vi gjør oss ferdige her først, vi stresser ikke. Men det jeg skal ut og si da, var det at nå har vi klokka som jobber imot oss. Vi er allerede 6:15 på kvelden. Det hadde ikke jeg sett for meg at klokka skulle bli bedre etter den arbeidsoppgaven vi har gjort nå, fordi at vi har tatt 1,5 jorde. Men tiden rusler den altså, herregud. Og det er dette her som er den vanskelige biten. Når vi prøver å spille på en slik måte der vi ikke skal bare før åpent og ta inn hvor vi vil. For at det er åpent og ta inn og liksom bare ja, kjøre på, bare for å ha en goal og gjøre det vi skal der. Så hadde vi kunnet gjort det, og da hadde vi løgget en helt annen skala enn det vi gjør nå. Men helt innenfor dette her også. Så, men det er bare slik at folk har oppspå på det. Skal vi se her. Sånn. Da skal vi komme oss hakket videre. Det tek vi selvsagt onscreen, den kjøringen her, for dette her er ikke milevis med traktorkjøring. Så skal vi se hvordan det står til på andre jordet, hvordan den avløseren har jobbet seg fram. Han hadde kommet faktisk ganske nemme å gjøre ferdig halve jordet i sted når jeg restet ifra. Så han burde være innenfor den nå, altså. Og kanskje at... Hvis vi legger oss til den forventningen til episoden i dag, da, at vi kan få høsta inn det jordet der med mais, lassa opp skurtreskeren og taken med oss bort, slik at vi har den der vi skal ta opp en høste inn solsikke. Da. Det tror jeg faktisk hadde vært susen. Der står den der, ja. Den er helt grei. Da skal vi bare... komme i gang her først og fremst.
Og over på en avløser med den. Dette har vært en mann i dag. Enn i dag. Nå. Forbeholdt i stad. Skal vi se da. Lastebil. Får vi kruta denne her innåt nå, tror du? Eller blir det bare rot dette her også? Jeg lurer på det. Hvis jeg sniker meg inn her. Ja da. Var ikke det snilleste jeg gjorde. Jeg ser jeg dulter så vidt det er borte den skurtreskeren. Men det fungerer. Så dette blir bra. Da tror jeg det at vi faktisk kanskje skal røkke dette med å få flytt maskineri og sånn. For da, det vi gjør da, at først kjører vi opp og får tømt den hengeren inn i farmsiloen. Som jeg håper er stor nok. Og hvis ikke så må vi kjøpe oss inn en til opp hos grisen, slik som jeg sa. Får bare ned og ta på den goldhofferen. Ta med oss den skurtreskeren. Og komme oss av gårde. Og så får vi bare få sett klart og gjort alt klart. Sånn ja. Flink avløser. Da skal jeg kanskje... Jeg tror jeg gjør det nå. Jeg tror jeg faktisk skal sette frem i hengeren her. Og så reiser jeg og henter den goldhofferen. Det tror jeg gjør. Og så ses vi om et sekund. Da er vi ferdige med jordet her. Det ble helt innenfor faktisk. Og den hengeren ble nesten full i alle kammer. Den bakerste er fullt. Det fremste mangler ikke mange liter oppen. Så hadde det vært fullt det også. Da hadde de hatt med 100 000 liter med mais. Så det vi skal gjøre nå, dette her skal vi opp på hovedgården, få tømt oppe i farmsiloen. Og så skal vi ta med oss denne hengeren her ned på jordenummer, oi, sånn, jordenummer 6. Her driver vi og kjører. Og så skal vi reise bort og hente skurtreskeren, og få lempa den på den goldhofferen, sånn heter. Og oi, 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 oi. Nå gjorde jeg det store. Skal vi se. Det så verre ut enn det var. Jeg trodde jeg hadde klatret på den blomsterpøtt uten på kanten, men jeg hadde heldigvis ikke det. Jeg hadde bare vært oppe på fortauskanten, og så kjørte jeg ut av sperret mine på, og ut av sperretten mine på, så da er en veldig lett sånn spinn omtrent uansett. Så derfor så var det bare å klikke inn sperret og komme seg laus, og så var det bare å smikke til at sperret. Hva som skjer her da? Det er noe galt med det gjeldet der. Jeg fortalte deg det på gårsdagens episode, at det er noe som ikke er helt på stell der. Så derfor så jeg anbefaler deg ikke til å bruke det. Men jeg la linken ligge til deg som vil ha det. Så kan deg ta en avgjørelse selv på om deg faktisk vil utnytte hva det gjeldet, eller om deg vil ikke bruke det. Opptrykk han selv, men min anbefaling i hvert fall er at det skaper en del lag. Jeg så bare på den jeg kjørte innom gjerdet der, så stupte frameraten min. Så slik at ikke han er fullstendig klar over det. Skal vi se her. Sånn. Og det som er det verste da, med slike problemer, er jo det at det kan skape... må få opplegg. Skal vi se her. Hvem var det jeg bytta? Var det U? Det var det, ja. Det var tre som ikke huksa hvordan jeg gjorde dette nå i farten. Det er så langt i mye hvor gang jeg bruker den hengeren, så når jeg først bruker den, så må jeg sitte og leite etter de rette tastene. Men jeg skal ta med denne hengeren nå ned på jorden nummer 6. Skal jeg komme meg opp til skurtreskeren, skal jeg få lempa den på, fordi at det nå går klokka her på spillet, går fort, og klokka generelt sett på opptak med går fort. Så vi får bare gjøre det beste utover det. Jeg ser bare på en ting, jeg har gjort en veldig dum ting her. Når jeg lagde gården min. Det kan nok hende jeg må gjøre om på. Det var trøngt å komme ut alt. Bikkja, flate. Nei, men da ses vi om et sekund. Der, da er vi fremme ved skurtreskeren. Jeg håper dere ser hva jeg driver med. Jeg ser det ganske godt. Men jeg har lagt merke til det at selv om jeg ser det bra når jeg sitter og spiller inn i episoden,
så det ikke dermed sagt at dikkan ser ting like bra slik i det perspektiv som jeg ser det. Så det derfor jeg prøver å unngå kveldsspilling på heltid, altså. Fordi at det ingenting som så plagsomt som å ikke se hvordan det foregår på en video han har lyst til å se. Så derfor så prøver jeg som sagt på det sterkeste å unngå akkurat det. Men da ble det en ganske innholdrik dag, dette her. Vi har fått gjort mye på det jeg tenkte at vi skulle fått gjort. Altså, jeg hadde håpet på det at vi i hvert fall, om ikke annet, kunne ha begynt med solsikker. Men at vi faktisk har fått høsta inn både disse jordluten. Nå skal vi jo være litt frekke og kjøre her, for at den andre svingen inn var ikke noe særlig god. Så her, ja. Nå gjorde de noe dumt nå. Det gjorde de. Uff. Det hender jeg finner på så mye rart. Jeg kjører på den andre utkjøringen, fordi at denne utkjøringen der, den er ikke helt god. Så kjørte jeg meg fast, la hele ned på. Nei. Det var gøtt, jeg hadde en ekstra traktor der. Det var det som måtte til. Massin måtte dytte, så kom vi opp alt. Men, ja, så vi får bare ta det med god fisk, som jeg sa. Det der med at vi ikke fikk gjort noe med den solsikke jorda i dag. Men vi får håpe på neste gang. Ja. Vet du hva, det der var ikke mer enn akkurat noe plass. Det skulle ikke være en finger mellom det kuttehugget og de biler der. Det går akkurat å drive og ha med seg rundt denne her, men det er neimen ikke mer enn akkurat, altså. Går det bra ved brua, uten at den hopper til? Ja, det gjorde det. Ja, men da vet ikke han. Har vi fått kjørt med oss bort utstyret i hvert fall, om ikke annet. Nå står alt klart her til neste innehavende episode. Det er innenfor før våres der. For da kan vi bare koble til og rett over og rett på. Massin, vi skal ta en liten titt på den før vi gir oss. Driver på bra den traktoren. Snart subsoila halve jordet, så han skal bare få fortsette i sin vantegang. Kjøre på og gjøre sitt beste. Da er dagen gjort. Nå står jo alt utstyret ute, og det gjør en veldig fin ting. Det er da til neste gang så kan vi få brukt pickupen vår. Jeg kjøpte jo en gjennom som slik litt sånn komme seg rundt kjøretøy, i stedet for den firehjulingen, fordi han er grei den, men jeg liker ikke dynamikken på hvordan den firehjulingen fungerer, for så fort du slipper gassen, så nibremser den. Så nei, vi satser på dette her, at dette blir bra. Det er litt opprydding her neste gang, enn på neste episode, så innimellom alle avløsere og alle tak hit og dit, så kjører vi opp her og tek noen forefallende arbeid på garn. Det må vi bare gjøre. Slik at garn i våres ikke bare blir et stort, ja, hva skal han kalle det? Kaos utover en annen verden. Så det. Nei, men da får vi håpe på at videoen ble i bra oppløsning, og at alt er på stell, at det ikke er noe tull i dag også. Krysse fingrer, alle mann alle. Så det. Nei, men da, frem til neste gang sier det slik at jeg sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!